ukens annonsør Topptemp, og jeg har besøk av Marit, som superbruker hos Topptemp. Hva vil det egentlig si? Superbruker, altså vi et lite knippe i Topptemp som, som sertifisert, både på personlighetstester og evnetester. Så vi har gjennomgått langt kurs, tatt eksamen, hatt ulike workshopper og jobbet hjemt og trutt da, med disse testene hele tiden. Så et lite knippe som, som får lov til å dykke dypt inn i disse testenes verden. De testene kan virke veldig skumle egentlig, både personlighetstesten og evnetesten, det at man på en måte, man får jo et litt sånn prestasjonspress. Hvorfor det smart å ha disse, eller hvorfor bør man ta disse testene? Ja, altså det veldig mange som tenker at det skummelt. Ja. Det jo egentlig ikke så veldig skummelt. Det veldig mange må huske på at dette jo tester som sier noe om deg på jobb. Det sier jo ikke noe om deg som person utenom. Men det jo et kjempesupplement for arbeidsgiver og deg som kandidat selv og finne litt mer av hvem er jeg? Hva trives jeg med? Hvor mine svake punkter? Hvor mine sterke punkter? Og de fleste ser jo at de kjenner seg jo veldig, veldig godt igjen. Så jeg tenker det en fin måte å bli bedre kjent med seg selv og hvilke type oppgaver og jobber og roller man trives best i da. Hvordan blir man på en måte dømt av arbeidsgiveren? For eksempel jeg da, som fikk en sånn veldig lavt på struktur. Hvordan spiller det ut hos en arbeidsgiver for eksempel? Vi pleier å si at det finnes ikke noe dårlig score på disse testene, spesielt da på personlighetstestene. Fordi altså, i noen tilfeller, i noen jobber, så vil det være kjempebra å ha lav på struktur. Tilfeller hvor du må være litt ad hoc, hvor du må kaste deg rundt, og du kan ikke ha lister du må følge kronisk. Så at man scorer dårlig, det blir på den, ja, det tenker jeg blir feil å si, eller det blir feil å si. Ja, sant. Så man skal ikke kjenne på at man har scoret lavt eller høyt, og at det skal være positivt eller negativt. Man må heller tenke på at, ok, hvilke type egenskaper viktig i den jobben jeg søker nå, eller som jeg har nå, eller som jeg ønsker å få, da. Så, ja. Mm. Hvordan kan vi lære mer om disse testene? Både på hjemmesiden våre www.topptemp.no/pod eller så det bare å ta kontakt med ja, enten meg eller ringe sentralbordet vårt eller ja, bare å komme innom for en kopp kaffe så tar jeg gjerne en prat. Kult! Ja. Tusen takk for at du kom og fortalte litt i studio, tok deg tiden, det var veldig hyggelig. Selv takk, det var veldig hyggelig. Veldig bra! Ja. Velkommen til en ny episode. Det Yrja her som vanlig, og dette showet Power Ladies, hvor jeg intervjuer og deconstruct damer som utmerker seg innenfor sitt ekspertisefelt, alt ifra toppidrettsutøvere til bloggere, gründere og forskere. Og i dag så får vi en kort episode, det en check-in og catch-up-episode med Ina Vikøren som tilbake igjen i studio. Og de som har fulgt podcasten en stund kan gjerne huske episoden om det å være multipotensialist, som episode nummer 12. Ina fikk nemlig et lass med henvendelser etter den episoden og ble blant annet kalt inn på NRK og andre medier for å snakke om det. Så vi skjønte at det mange av dere som kan kjenne seg igjen, og vi så mye mer enn en ting alle sammen, og der en stor utfordring i dag med så mange valgmuligheter når det kommer til akkurat det. Men det ikke det vi skal snakke om i dag, for nå har Ina nemlig fått seg en stor og fast stilling, og det bare ikke hvilken som helst stilling, det en veldig spennende stilling. Hun har nå blitt bærekraftsleder i et selskap hun har boykottet selv i alle år, nemlig hennes og Maurits, eller ja, jeg tydeligvis den eneste som sier hennes og Maurits. Jeg visst 80 år ifølge Ina, lever i oldtiden. Men anyways, Ina har nå blitt bærekraftsleder for HM Norge og Island. For de som hørte episoden fikk jo med seg at et av Inas, eller det mest brennende interessefeltet til Ina miljø og bærekraft, og hun har lenge holdt foredrag og vært konsulent hvor hun lærer bort hva en bærekraftig forretningsmodell og hvordan en kan ta det i bruk, og det det vi skal inn på i denne episoden.
Og selv om episoden kort, så får vi pick Inas brain når det kommer på hva en bærekraftig forretningsmodell og vi lærer om noen essensielle bærekraftige begrep, og vi får noen konkrete tips på hvordan bedrifter kan legge til rette for å jobbe med bærekraft, og vi får et innblikk og noen eksempler på hvordan HM jobber med det. Så Ina jobber for å belyse hvor viktig det å heie på alle som gjør noe for å forbedre seg. For alle må starte et sted, og det så viktig at vi alle står sammen, begynner å jobbe på tvers av industrier. Så jeg håper dette en episode som kommer til å falle litt i smak, selv om man kort. Og bare sånn kjapt mer om Ina. Ina ellers tidligere foredragsholder for Miljødirektoratet. Hun har vært skribent, fotograf, blogger og har master fra NTNU i bærekraftige forretningsutvikling og bachelor fra UK og Stanford. Og Ina har vært aktiv skikjører siden hun var liten, og det der klimaengasjementet fikk sin oppblomstring. Da setter vi i gang. Enjoy! Velkommen tilbake i studio, Ina. Tusen takk. Takk. Siden sist så har du jo fått en del henvendelser på dette temaet som vi var gjennom sist, altså multipotensialist. Ja, stemmer. Men det som veldig spennende nå, nå har du jo faktisk gått inn i en ganske stor, men fastsatt rolle som bærekraftsleder hos Hennes og Maurits. Stemmer. Hvordan føles dette? Herregud, hvordan føles det? Nei, altså egentlig, for å være helt ærlig, så føles det veldig riktig. Jeg på et sted hvor jeg virkelig blir utfordret hver eneste dag. Og ut av komfortzonen min, absolutt, ved at jeg et sted og plutselig jobber i en industri jeg egentlig ikke hadde noe forhold til. Men nei, det føles bra, altså. Men, altså... For å si det sånn, for å ta noen skritt tilbake, da, så var jeg på en måte på et punkt, ikke sånn veldig mange måneder etter vi snakket sammen sist, så kom jeg til et punkt der jeg fant ut at nå skal jeg legge litt flere av eggene mine i samme kurv. Jeg skal samle join my forces. En rød tråd. Ja, ja og join my forces, det på en måte å være litt mer ett sted. Så jeg begynte en prosess der jeg fant ut at jeg kunne gå inn i en fulltidsstilling et sted. Legge fra meg. Jeg har jo alltid jobbet på masse forskjellige prosjekter og hatt flere stillinger, men ville inn et sted, og jeg ville ta et dypdykk inn i en industri og virkelig lære meg hvordan man på en måte implementerte dette. Jeg har jobbet med i så mange år på litt mer på rådgiversiden. Og jeg brukte ganske mange måneder på å finne ut av snuste på mye forskjellig, og hvordan kan jeg på en måte få virkelig tilfredsstilt min interne tverrfaglighet et sted, og jeg jo en beslutningsvegrer av de sjeldne, så dette valget ble jo på en måte veldig mye tyngre veid. Men så var jeg i masse forskjellige dialoger, og så var det faktisk HM som selv tok kontakt med meg og spurte om jeg da kunne også snuse litt på denne stillingen som bærekraftsleder i Norge og Island. Men jeg sa faktisk ganske raskt nei. Jeg sa tusen takk, men jeg ønsker ikke å jobbe for et selskap som bare pusher inn flere produkter på et allerede mettet marked. Jeg ønsker å jobbe med noe som mer radikalt. Hvorfor det? Nei, jeg vet ikke. Altså, stå på utsiden og kanskje litt sånn... Jeg er sulten på rask endring, sulten på mye endring, ser for meg at å jobbe i et stort, eller så for meg at å jobbe i et stort etablert selskap, ikke hadde på en måte kanskje den like stor mulighet til å snu på helen og på en måte kaste seg rundt det. Mm. Her det større prosesser og mer langsiktige prosesser, og jeg var ikke sikker på om jeg var menneske som skulle inn i på en måte sånt perspektiv. Da. Men så spurte de, ok, vi hører hva du sier, men kan vi få lov å utfordre deg? Og jeg elsker jo å bli utfordret, så det takket jeg jo selvfølgelig til. Og etter en del runder, hvor jeg da blant annet satt meg inn i bærekraftsarbeidet deres, leste bærekraftsrapportene deres, var i flere dialoger frem og tilbake, og ble veldig overrasket. Ble veldig overrasket over altså på en måte de hårete og veldig ambisjøse målene de har satt seg innenfor bærekraftsarbeid, men også hvor mye de allerede gjør, og hvor mye de har gjort. Ting jeg overhovedet ikke har visst som hverken forbruker eller innenfor bærekraft, altså bærekraftig næringsliv, og i det hele tatt.
Og da satt jeg på en måte, følte jeg litt sånn at jeg sittet og vært litt naiv da. Jeg har jo tenkt at på en måte, når industrien står overfor de utrolig nødvendige endringene man står overfor, hvorfor kan man ikke bare gjøre det da? Hvorfor kan ikke man bare knipse med fingrene og snu over natten? Og skjønner jo at prosesser litt mer komplekse enn som så. Så det kombinert med at her strekker HM ut en arm og sier at hei, vi ønsker å bli bedre. Har du lyst til å bli med og hjelpe oss til det? Mm. Og hvem jeg da til å på en måte si nei til noen som har et oppriktig ønske om å bli mye bedre, og har et oppriktig ønske om å snu den situasjonen vi står i, og den industrien. De ønsker å lede en industri mot en bedre løsning. Og det var en reise jeg ville være med på. Mm. Så der har jeg vært nå siden oktober. Ja, det var en utfordring, og det en utfordring, og jeg jo ikke en fashionist eller noe sånt, så jeg kommer jo ikke inn på de premissene. Men hvem andre på en måte har muskler til å virkelig bruke de ressursene, og bruke den kapasiteten til å endre industrien? Mm. Hvis vi kan snakke litt om bærekraftige forretningsmodeller, om du kan forklare hva det betyr, og fortelle de mest essensielle begrepene som man bør kunne. Ja, vi kan jo kanskje ta det ett steg tilbake og kanskje gå inn på, ok, hva er det at det er en forretningsmodell? ja, det går an! Kort innspill, Ina. Ja, men altså, en forretningsmodell kan jo forstås som historien om hvordan en bedrift fungerer. Altså, det vil si hvordan den utformet for å skape, levere og kapre verdi. Sant? Og gjerne så snakker vi mye om på en måte, altså, dette går fra å skape og kapre verdi. Og det gjerne ofte en linær modell, ikke sant? Dette som vi kanskje kaller for sånn bruk og kast. Vi tar en ressurs, og så omformer vi den til et produkt, og så bruker vi den, og så når den på en måte brukt opp, så kaster vi den, og kanskje går tilbake til søppel, for eksempel. Mm. En bærekraftig forretningsmodell, den på en måte litt, det er så mange definisjoner her, men la oss prøve å forklare det litt tosider da. Det handler om å gjøre less bad og more good. Så det handler om å ta tak i sin egne interne fotavtrykk. Hva er det på en måte min forretning gjør, som har negative eksternaliteter for kloden og samfunnet vårt, den ene siden. Men så handler det også om det som ikke er direkte påvirket av din bedrift, men som er muligheter i negative fotavtrykk, som gjerne andre står for. Og der er jo det da et mulighetsrom, ikke sant? Så det handler om å minimere sine egne negative eksternaliteter, sin egen negativ påvirkning, og å ta tak i andres negative påvirkning. Mm. Så det jo på en måte en bærekraftig forretningsmodell. Og da jo alt du gjør i bedriften, da tuftet på disse verdiene. Det ikke en kommunikasjonsstrategi som jeg snakket om innledningsvis. For det, jeg synes også det viktig på en måte for meg at bærekraft i seg selv ikke nødvendigvis fører til økt lønnsomhet. Men det den bærekraftige atferden som kan føre til at bedriften kan få økt lønnsomhet. For eksempel at du bruker det som en differensieringsstrategi, eller at du får en økt konkurransekraft på grunn av at du tok for deg en mulighet som ble skapt av en klimautfordring. Og uten den klimautfordringen så hadde du ikke hatt den muligheten. At du finner på en måte konkurransedyktigheter i å ha en bærekraftig forretningsmodell. Og jeg vil si at det noen hovedargumenter som ligger i altså, for å ha en bærekraftig forretningsmodell. Det ene er at du, forretningsmodellen din blir mye mer robust for, med tanke på risiko. Du er mye mer proaktiv i forhold til rammeverk som vi vet kommer til å komme, regler som vi vet kommer til å komme. Hvis du proaktivt har endret forretningsmodellen din før dette kommer, så ligger du langt foran konkurrentene dine som må reaktivt endre. Mm. Ikke sant? Et annet godt argument er at du som kan utnytte deg dette mulighetsrommet som vi tidligere har snakket om. For eksempel da, sånn som for eksempel i H&M, for å si et helt konkret miljøproblem da, bare for å eksemplifisere, så er det for eksempel veldig, veldig mye avfall ved juiceproduksjon, ananasproduksjon. Sånn som ananasproduksjonen fungerer i dag, er at du tar ananasen ut av denne ananasplanten, og i ananasplanten er det vanvittig mye blader, og de bladene blir bare søppel. Så ananasproduksjon er helt vanvittig mye avfall med disse bladene.
Og da det et selskap som har funnet ut at du kan ta disse bladene og spinne ut et materiale som blir til et plantebasert skinn, som vi nå har begynt å implementere I våre kolleksjoner. Og da har du på en måte tatt tak I et konkret miljøproblem, gjort det om til en mulighet som nå også går inn som et plantebasert skinn, sånn at vi kan på en måte etter hvert også altså fase ut alt som animalsk, ikke sant? Som vi også et problem. Så på en måte det å spinne, og heller I stedet for å hele tiden se på alt som problem, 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 så bare, ok, problem, hvor mulighetsrommet, hvordan kan vi benytte det inn I vår forretningsmodell? Et annet godt argument for en bærekraftig forretningsmodell jo selvfølgelig da kundenes etterspørsel. Vi får generasjoner som mer og mer bevisst, som mer og mer kritisk, og som etterspør produkter og tjenester som bra for kloden vår. For H&M så får vi også mye mer stabile produksjonsmarkeder når vi sørger for at vi har så gode code of conduct med våre samarbeidspartnere og leverandører som overhovedet mulig. Hva betyr code of conduct? Altså rammeverk, strenge rammeverk for hvordan vi forventer at de skal forholde seg til oss. Og hvis de bryter noen av våre regler, så ikke det lenger en samarbeidspartner med oss. Og vi hjelper til med å jobbe I utviklingslandene, med regjeringene for å forbedre infrastruktur, etc. Vi blir også en aktør når vi har en bærekraftig forretningsmodell, så vi kan også appellere til endringsagentene, de som har, og da får du et sånt first mover advantage, som på en måte det med at, ok, her prøver man noe nytt, og da kaster de som liker endring seg på. Og som arbeidsgiver, så attraherer du nye talenter, og du vil likeholde talenter, for det at de som kommer ut I arbeidslivet nå, de ser etter arbeidsgivere som tar ansvar for people og planet og profit. Da. Og da har du mange gode argumenter for å innovere forretningsmodellen din til å være bærekraftig. Hvor bør man starte? Hvis man ikke har en bærekraftig forretningsmodell, og man har lyst til å bevege seg inn I den retningen som selskap. Ja, da bør du absolutt I aller første omgang analysere hvor de største negative fotavtrykkene dine kommer fra. Hva det med deres produksjon, eller med deres logistikk, eller hvor det på en måte det trykker mest? Og så analyser, og så gjerne også ta de lavthengende fruktene. Hvor kan man kutte energi på arbeidsplassen? Kan man fasilitere for sånne små ting? Kan man, I Norge jo for eksempel fornybar energi en ganske åpenbar lavtegnende frukt, men sånne små ting som man raskt kan endre. Men så det jo på en måte å ta tak I, ok, hva det våre verdier tuftet på? Og hvordan kan vi ombygge disse? Med en gang du som enten selskap eller individ vil ønske å på en måte snakke om de gode tingene du gjør, de bra tingene du gjør, så står du med en gang I bullseye for kritikk for alt det som ikke bra. For med en gang du prøver å si at hei, vi gjør dette og dette, så det rask, så man rask på ballen for å fremme, altså som utenforstående, rask på ballen for å fremme alt det som ikke bra. Og det en veldig uheldig greie, for det gjør at investorer og selskap og kunder havner I den andelen av befolkningen som I Norge som vi kan kalle for den tause majoritet. For det vi tør ikke helt å skrike høyt, for det vi redde for kritikk. Og det synes jeg uheldig, og jeg synes at vi må snu det der litt. Med en gang et selskap, uavhengig av på en måte kanskje dårlig det selskapet per dags dato for klimaet, med en gang det selskapet prøver å gjøre noe bra, så må vi heie på det, og vi må fremme det. For det hvis vi I det øyeblikket de prøver å gjøre noe bra, fremhever alt det som ikke bra, så kan det være at de da blir passive, og de tør ikke helt å stå I det. Og investorer tør kanskje ikke å investere I sånn og sånn, fordi de redde for at med en gang de ikke en 100% grønn person, så det ikke bra nok. Og sørre det ingen som kommer noen gang til å være 100% perfekt, fordi at vi I en så dynamisk verden, I hvert fall når det kommer til klimautfordringene. Så derfor vi bare med en gang, vi må fremme de små, uansett hvor små de så må vi fremme det, vi må heie på det, og vi må virkelig anerkjenne det. Og det synes jeg man ser litt I dag, at man flinkere til. Jeg føler at for kanskje bare allerede for et par år siden, så var man flinkere til å arrestere alt som ikke var bra, men nå synes jeg man begynner å bli flinkere til å anerkjenne at man begynner et sted. For til og med det største selskapet må også få lov til å begynne et sted.
Og, ja, og det synes jeg man skal tenke litt over. Da. Vi må heie på de gode initiativene, og ikke bare være med pekefingeren hele tiden. Kritikk gjør jo at man hele tiden er skjerpet, og at utfordringer som ikke er selskapsspesifikke, men som er industrispesifikke, blir hele tiden belyst. Og det gjør at man hele tiden er nødt til å være på ballen. Og det er kjempeflott at folk engasjerer seg. Jeg opplever jo absolutt, ja, at de tiltakene som HM gjør begynner å anerkjennes. Det som jeg synes er morsomt, er at det er et veldig stort gap mellom hvordan næringslivet anerkjenner HM sin nå omveltning, og hvordan kundene anerkjenner det. For det er et ganske stort sprik. Næringslivet, altså det er litt sånn de som vet, de vet. Næringslivet vet på en måte hvor omfattende omveltningen er, og ser hvor på en måte virkelig mye man gjør for å prøve å endre en industri. Mens jeg som kunde, det er kjempevanskelig. Det er så komplekst. Og den mest tekniske løsningen er den vanskeligste å kommunisere. Og det er en kjempestor utfordring i å forenkle uten å fordumme. Og der ligger det et massivt kommunikasjonsarbeid, og et slags belæringsarbeid, ikke sant? Fremdeles, det er masse som skjer i kulissene, som absolutt ikke kommuniseres. Mm. Så derfor skjønner jeg at som kunde, så er det vanskelig å få med seg, og kommer du inn i en hvilket som helst klesbutikk, og skal på en måte prøve selv å analysere deg frem til, hva kan jeg kjøpe her som er bra, og her henger det en green label, og så kommer du inn i en annen butikk, og så her henger det en green label, og så kommer du inn i en tredje butikk, og her er det en organisk cotton-greie. Det er så mye informasjon, og du blir helt forvirret, ikke sant? Så jeg håper jo absolutt at for kunden sin del, og for oss i industrien sin del, at det kommer, at vi sammen klarer noe, og det holder vi jo på med da, at vi klarer å opparbeide et sånt rammeverk, et felles rammeverk som på en måte du kan score på, sånn at det blir enklere for kunder å forholde seg til og manøvrere seg i denne jungelen av alt for teknisk informasjon. Der er jo ekstremt mange sånn begreper som blir brukt nå rundt bærekraft og bærekraftige forretningsmodeller, som sirkulær økonomi, klima nøytral, klima positiv, alt dette. Kan du ta oss og gå gjennom noen av de mest essensielle begrepene og hva de betyr. Oi, det et stort... Ok. Ja, altså bare velg ut tre da, eller fire eller fem. Ja, ok, for det må jeg si det er litt morsomt. Da vi skrev master på NTNU, så skulle vi sette oss ned og på en måte prøve å analysere alle rammeverkene og standardene og sertifiseringene og lisensieringene for at du skal kunne på en måte kalle deg miljøet. Sertifisert. Og jeg tror vi var oppimot altså rundet 3500 forskjellige begreper, sertifiseringer og standarder. Så det er jo en jungel der ute, ikke sant? Og derfor skjønner jeg at alt virker litt sånn, det er mye som kan bli litt sånn first words. Altså bærekraft og digitalisering er vel de to største liksom, first wordsene som svirrer der ute for tiden. Så jeg forstår at man kan bli litt forvirret. Man mikser jo gjerne ofte inn CSR i bærekraftig forretningsmodellering. Og CSR er jo Corporate Social Responsibility. Det er gjerne noe som man kan se på i dag, som kanskje noen kan argumentere for at det begynner å bli litt utdatert. For du hadde en egen CSR-avdeling, og på en måte det var en slags sidefunksjon til selskapet. Hvordan skal vi ta samfunnsansvar, ikke sant? Og så har du det som noen snakker om, trippel bunnlinje, at et selskap skal levere på trippel bunnlinje, og da like så som at du i et regnskap rapporterer på de økonomiske tallene, så skal man da i tillegg også rapportere på de tallene som vedrører samfunn og miljømessige, altså de sosiale kostnadene og de miljømessige kostnadene, og det er da en trippel bunnlinje, og det er det mange selskap som nå integreres i og oppriktig bruker som finansielle rammeverk. Hva annet kan man snakke om da? Sirkulær økonomi. Ja, sirkulær økonomi. En sirkulær økonomi ligger jo på en måte litt i ordet at du går fra det som tidligere har vært en linjær økonomi, eller det som vi også kan kalle for et bruk- og kastsamfunn, til en sirkulær økonomi. Og det vil egentlig bare si at vi vil utnytte de ressursene vi putter inn i et livsløp så lenge som overhovedet mulig, og så effektivt som overhovedet mulig.
Så i stedet for at du går fra liksom, du tar en ressurs, skal gjøre den om til et produkt, bruker den og kaster den, så tar du den ressursen, gjør den om til et produkt, bruker den, og så gjenbruker den, og eventuelt deler på den, eller hva noen produkt er, men at de ressursene blir i et kretsløp som, så lenge som overhovedet mulig. I Miljødirektoratet så husker jeg at vi fikk ikke lov til å si søppel, for det søppel bare ressurser på avveie. Men sirkulær økonomi går langt utover det å bare være søppel som ressurs, men det jo da en av tingene. En annen ting jo på en måte energigjenvinning, det å ta bort miljøfarlige materialer. Det ligger jo allerede, for H&M da, så ligger jo sirkulær økonomien allerede i designnivået til produktet. Produktet skal kunne designes for gjenvinning. Det skal kunne designes for langvarighet, og det skal kunne designes for altså vedlikehold. Og for oss så er ikke sirkulær økonomi, det slutter ikke når produktet er solgt. For det, vi må også tilrettelegge for vedlikehold og reparasjoner, og at når produktet nødvendigvis ikke vil eller kan brukes mer, så går det tilbake igjen til oss, sånn at vi kan enten spinne det ut i nye fibre, eller hvis det fremdeles fungerer, kan det brukes hos noen. Vi har for eksempel avtale med fattighuset, så de får lov å komme og hente klær. Eller at det da går tilbake i produksjon. Så vi har jo mye resirkulerte produkter i dag, allerede i dag. I dag så er jo 57% av all materiale i H&M, enten av resirkulert eller bærekraftige kilder. Og vi ønsker jo å komme til 100% innen 2030 da. Og du kan også si at delingsøkonomien er en del av sirkulærøkonomien, for det der, vi går jo fra en modell der vi ikke eier, men vi har tilgang til, og da utnytter man et produkt eller en tjeneste så mye som overhovedet mulig ved at vi deler på ressursene. Så ja, det er vel egentlig sirkulærøkonomi litt sånn både ja, kort forklart. Innen 2030 så skal jo, som du nevnte, Hennes & Mauritz bli 100% bærekraftige. Eller, ja, eller 100% sirkulær. 100% sirkulært og fornybar. Ja. Men da kan vi jo spørre oss, altså, klærne er jo så enormt billige, og det er jo mye masseproduksjon. Altså, hvordan kan bærekraftig klesproduksjon være forenlig med å selge klær superbillig? Mm. Altså, først og fremst så vil jeg på en måte bare har en liten myth-busting. For det at det er ikke prisen på plagget som avgjør om klesproduksjonen er bærekraftig eller ikke. Det er dessverre en litt vanlig misforståelse. For det at prisen på plagget, vi har mulighet for å ha en lav pris på plagg på grunn av store driftsfordelene ved å være en gruppe. Altså du får jo denne economies of scale, ikke sant? Det at et plagg kanskje er under 100-lappen, kan også, altså som produseres i et lavkostland, kan også produseres på en bærekraftig måte, både for mennesker og miljø. Og kvalitet er en vanvittig viktig del av forretningsideen vår. Og vi gjør omfattende kvalitetstester av produktene våre, og vi står overhovedet ikke innenfor dårlig kvalitet. Så på en måte det at kvalitet og lavt prisnivå henger sammen, det er ikke et faktum. Det er heller det at på en måte når man har et mindre klesselskap, så gjerne har en mindre fabrikk et sted og produserer opp mye færre klær, så får du ikke store driftsfordelene, da går prisen automatisk opp, ikke sant? Mm. Så kvaliteten der og bærekrafts på en måte argumentet henger jo ikke så egentlig sammen med pris. Det som H&M ønsker er at bærekraftig mote skal være tilgjengelig for alle. For litt sånn som på en måte utviklingen har vært i dag, så er på en måte de bærekraftige produktene uavhengig av industri, også i matveien og i andre industrier, så er de gjerne litt dyrere, og kanskje ikke så lett tilgjengelig. Og det skal jo ikke være nisjemarked, det skal jo være mainstream-marked. Altså bærekraft skal jo være den nye normen, ikke sant? Og der må de gjerne også opprettholde et lavt prisnivå, for det fjerner. For å si det på en litt banal måte da, isolert sett, i en isolert kontekst, så kan du kanskje si at fast fashion og sånne fast moving, enkle, billige og lette løsninger, hadde vært det beste for verden, hadde kanskje vært å trekke det ut. Men det er en veldig utopisk løsning. For litt sånn som Else Kåss Furuseth sa på det der arrangementet, jeg tror vi var på sammen, så sier hun at ok, men fjerner du McDonald's, så går folk til Burger King. Og da må du bare sørge for at McDonald's
er så bra for kloden som overhovedet mulig. Mm. Det må være en del av løsningen, ikke problemet. Altså, vi har tre på en måte hovedmål, der det ligger masse delmål innenfor. Og de tre hovedmålene, det ene heter 100% circular and renewable, det andre 100% fair and equal, og det tredje 100% leading the change. Og jeg kan godt prøve å raskt stykke det litt opp innenfor 100% sirkulær og fornybar, så ligger det en rekke delmål. Blant annet så ligger det at man skal ha 100% enten resirkulerte eller bærekraftige sourced materialer i alle samtlige kolleksjoner, samtlige produkter, innen 2030. Det sa jeg jo tidligere, der vi som sagt 57% på vei, og så har vi selvfølgelig noen kolleksjoner, sånn som Conscious Exclusive kolleksjoner, som på en måte en slags pilot, der vi tester ut helt nye materialer. Og det vi da gjør, er at vi investerer i blant annet oppstartselskaper, og så har vi vår egen innovasjonslab, vår egen forskningsteam, som sitter og prøver å finne nye materialer som bra for planeten, at det enten blir hentet ut eller resirkulert. Og da ligger jo det igjen et regnestykke i hvor holdbart det materialet. For hvis, la oss si at det er et superbærekraftig materiale, nesten, altså, det er nesten så bra at du typ kan spise det, kjempebra for planeten, men det holder i ett år, versus et produkt, nei, et materiale som kanskje ikke er like bra som å ta ut, men at det holder mye lengre, hvor ligger det bærekraftsargumentet? Så dette er jo på en måte matte hele tiden, en slags balansegang. Så denne kolleksjonen, den tester jo da ut nye materialer som da går inn i våre større kolleksjoner og langsiktige kolleksjoner etter Conscious Exclusive. Da. Og der har vi også noe som er Global Change Awards, som er verdens største prisutdeling for sirkulære tiltak innenfor tekstilindustrien, som går av stabelen hvert år, som vi enten de investerer i, og som får stor økonomisk støtte til å fortsette med sine tiltak. Og det er alt innenfor kunstig intelligens til å gjøre avfall om til materialer. Så der har vi faktisk nå en aktør som gikk videre i fjor, som er inn i kolleksjonen i år. Så vi har jo på en måte skapt vårt eget lille økosystem rundt innovasjonen innenfor disse materialene, der, for å virkelig nå målet vårt. Det som også ligger inn for denne planen er en klimapositivitet. Vi skal bli klimapositive innen 2040, og da før det så skal vi bli klimaneutrale. Det er vi enda ikke. Vi skal være klimaneutrale innen 2020. Vi har 97% fornybar energi, for eksempel. Utfordringen ligger, og det er jo all den energien vi selv kjøper, og så ligger utfordringen i å jobbe med produksjonslandene som ikke har like veletablerte infrastruktur for å få på plass alt dette der. Da jobber vi med regjeringene, vi jobber med alle produksjonslandene, vi installerer solcellepaneler på toppen, på taket til fabrikkene, vi har solcellepaneler på våre hovedkontorer. Vi går over i logistikken vår, så analyserer vi alltid utslippene, vi går over til elektrisitet i de fleste land. Og så har vi også sånne små lavtegnende frukter som hvordan kan vi effektivisere energibruken i butikk. Alle butikkene er nå implementert til programmer der vi ser så i fjor så sparte vi ytterligere 11% utslipp. Så dette er noe som jobbes med absolutt hele tiden. For noen dager siden så lanserte vi et helt nytt gjennomsiktighetsverktøy, der du på de plaggene du kjøper, så skal du finne absolutt alle informasjon om materialene, om hvor den ble produsert, hvem som har produsert den, absolutt alt du skal hente. Vi tror ikke på å skjule på noe som helst. For det er ikke bare for kundens del, men også for industrien som helhet. Vi er nødt til å samarbeide for å få til disse målene. Vi får det ikke til alene. Vi klarer ikke å få til en klesinnsamling der vi putter produktene tilbake igjen i loopen alene. Jeg håper jo at vi kommer der at alle butikker som selger noe blir lovpålagt å ta det tilbake igjen. Altså sånn som du vet når du kjøper flasker, ikke sant? Det er jo helt åpenbart for oss nordmenn at når vi går og kjøper mat, så tar vi med oss flaskene våre og så panter vi. Like åpenbart skal det være når du går inn på en elektronikkforening at du skal kunne levere tilbake elektronikken din, eller når du går inn i en klesbutikk at du skal kunne levere inn klær der. På den måten så kan vi sammen fasilitere for en sirkulær modell. Og det å da gå foran som eksempel i en industri, når vi er såpass stor og har såpass store muskler, det er ikke bare et ansvar, men også en mulighet.
Hvor kan de som hører på nå lære mer om bærekraftige forretningsmodeller? Eller ja, lære mer om det man har snakket om I dag. Ja, altså det vanvittig mye bra. Det blir mer og mer lektyre på det. Jeg må si at da jeg skulle skrive masteroppgave på NTNU, det jo nå bare, hva var det, 3 år siden, og vi skulle melde inn hva vi hadde lyst til å skrive om, så sa vi at ja, vi hadde lyst til å skrive om bærekraftig forretningsmodeller for en sirkulær økonomi I Norge. Og da lo fagstabben av oss. Og så sa de, hva da bærekraftig, mener du som en levedyktig teknologi? Eller, vi ble, de anerkjente på en måte ikke det som fagretning, da, eller akademisk fagretning. Og året etter jeg uteksaminerte, så ble jeg spurt om å holde foredrag om bærekraftige forretningsmodeller på NTNU. Så såpass rask jo skaleringen, men det sies også hvor fersk dette som fagfelt, og hvor fersk dette på en måte, hvor en jungel det fremdeles Jeg støttet meg mye til to som professor NHH, Jørgensen og Pedersen, som blant annet har skrevet om restart, og har skrevet en bok som heter Ansvarlig og lønnsom, som handler utelukkende om bærekraftige forretningsmodeller. Superinteressant, masse eksempler. Ellers det å bare melde seg litt på det. Det myldrer jo I de store byene av konferenser og frokostseminarer, og det snakkes opp og ned I mente av ting. Man kan bli litt lei av det, men samtidig, du får litt sånn kjøtt på beinet, og du merker hvor stor puls dette har. Mm. Og det synes jeg også har gitt meg en veldig sånn stor energi og vilje å jobbe videre med det, for man virkelig på en bølge hvor dette her blir viktig for flere og flere og flere, og flere og flere selskap skjønner at, wow, her skjer det ting, og ting skjer fort, og vi faktisk allerede på overtid. Mm. Sustainability Hub jo også et sted man kan gå. Sustainability Hub, kjempebra folk her I Oslo, kjempebra nettverk. Så ja, reach ut til de man kan, og bare begynne den networkingen. Og jeg får også flere spørsmål når jeg holder foredrag rundt om hvordan kan man begynne å jobbe med bærekraft? Hvordan kommer man på banen? Og helt ærlig, du kan utdanne deg som oppriktig hva som helst å jobbe med bærekraft. Og det vanvittig viktig at vi utdanner oss som hva som helst å jobbe med bærekraft. For bærekraft ikke... Jeg tror jo at om ikke så mange år, så kommer ikke vi til å lenger ha stillingstitler som heter bærekraftsledere, eller... Ja, for det at det kommer kanskje heller til å hete leder for forretningsutvikling og strategi. For det at du har jo ikke leder for økonomisk vekst, for eksempel. Altså liksom, det skal være like åpenbart, ikke sant? Så altså, utdanner du deg som advokat, pass på at du kan gå inn og endre lovverk som forhindrer den bærekraftige utviklingen. Utdanner du deg som journalist, kan du ta de og de sakene. Altså på en måte, du kan utdanne deg som virkelig hva som helst, og fremme den bærekraftige utviklingen hvis du står overfor deg. Så det litt sånn som jeg sa I forrige podcast, finn ut hva din hjertesak for at ingen kan gjøre alt, men alle kan gjøre noe, og prøver du å dekke over absolutt alt, så blir du utbrent, og du blir utslitt, og du får sånn kognitiv dissonans. Du orker ikke å holde på med det, for det blir overwhelming. Mm. Så finn ut hvor på en måte din hjertesak og jobb litt utifra der. Ok, hvordan må jeg legge opp mitt løp for å løse disse problemene som innenfor det området jeg bryr meg om? Og så starter. Mm. Det tror jeg det viktigste. Bare en bitteliten ting. Bare en bitteliten. Altså, nesten jo mer konkret jo større endring har du mest sannsynlig mulighet for å utøve det. Så man kan jo definere seg selv om man et menneske som ønsker å være en stor del av en liten endring, eller en liten del av en stor endring. Ja, hva slags type menneske du det? Bare start. Bare start. Tenklig bare det. Hoppe ut I det. Mm. Det altså, det vanvittig givende, å jobbe med noe som du føler oppriktig på en måte er bra for deg og de rundt deg og de kommende generasjonene. Så ja, stå på og reach out, snakk med de som jobber med lignende ting og si, hvordan kommer jeg på banen der? Hva er stigespillet ditt? Hvordan ser en hverdag, siste spørsmål, hvordan ser en hverdag ut for deg som bærekraftsleder I Hennes & Mauritz? Ja, vet du hva? Det helt forskjellig. Hver eneste dag nesten forskjellig. Nå jobber vi vanvittig mye med å utdanne ansatte
Altså, jeg håper jo at vi har jo 3500 ansatte i Norge, at vi egentlig kan utdanne 3500 klimaambassadører. Staff engagementen er jo helt vanvittig viktig for at, altså, hakker vi integriteten på bærekraftsarbeidet, så har vi ingenting. Så på en måte, det er det der hvor jeg hovedsakelig jobber nå, men så er det jo, altså, hver eneste dag er forskjellig. Plutselig er man på NRK nyhetssendingene, for det har kommet inn, ut en ny rapport, og den andre dagen sitter man og jobber med en materialhåndbok som skal ut, og forleden dag så satt jeg og snakket med 30 influensere om alger som materiale inn i tekstil. Så det, hverdagen min er veldig forskjellig, og jeg lærer noe nytt hver eneste dag, og jeg pushes ut av komfortzonen min hver eneste dag, og jeg elsker det. Det er kjempegøy. Herlig, men da sier jeg takk til deg, Ina. Takk selv, Iria. Det er alltid gøy å være her. Veldig hyggelig. Og så ønsker jeg bare lykke til videre med, alt. Takk det samme. Ja, heia bærekraft, for å si det sånn. Ha det! Ha det, ha det. Alright, takk for at du hørte på denne gang også. Og så sier jeg bare, du kan følge meg på Power Ladies podcast på Instagram og alle andre sosiale mediekanaler. Jeg har også et nyhetsbrev som jeg gir ut månedlig, så den finner du på www.powerladiespodcast.com. Og da er det jo podcast med C. Alright, takk for at du hørte på igjen. Ha det fint til neste gang, og talk to you later. Bye! Moderne medier.